Her er 8 ting som til og med nordmenn skriver feil. Selvfølgelig ikke alle nordmenn, men disse feilene her er faktisk vanligere enn man skulle tro. Ting 1. Mange skriver til stede uten mellomrom. Og det morsomme her er at dette ofte ikke fanges opp av stavekontrollen. Det riktige å skrive er faktisk til stede i 2 ord. Grunnen til at stavekontrollen ikke fanger opp til stede uten mellomrom, er at dette faktisk er et helt annet ord. Skriver du det uten mellomrom, så har du da verbet til stede, altså å tilstede, som betyr å tillate. Dette ordet brukes ikke mye, og det kan faktisk se ut som at det nå er tatt ut av ordboka. Uansett, til stede skal skrives i 2 ord. Det var mange mennesker til stede. Ting 2. Et laboratorie. Du har ord som historie, glorie, bakterie og arterie, men det heter ikke et laboratorie, men et laboratorium. Vi har faktisk over 200 ord med denne latinske ium-endelsen, så denne feilen der man bruker en ie-endelse gjelder også veldig mange andre ord. Det heter altså ikke et privilegie, men et privilegium. Ikke et kriterie, men et kriterium, og så videre. Og det leder meg over til neste feil, som også er et sånt ium-ord, men det er så viktig at jeg nesten må dekke det som en egen ting. Ting 3 er altså å skrive et studie. Det heter faktisk ikke det. Det heter et studium, som da betyr en studieretning, altså noe man studerer. Ordet studie er noe annet. En studie er noe man finner i for eksempel forskning, kanskje en avhandling, en studie om hvordan kunstig søtning påvirker tarmfloraen vår, for eksempel. Og da skal det være hannkjønn, altså en studie. Det heter altså ikke 4 av 10 studenter som begynner på et studie i Norge fullfører ikke. Det heter begynner på et studium. Den setningen er faktisk hentet fra vg.no. Uansett, et studium i bestemt form entall heter studie, altså det studiet, men da skrives det med T på slutten. Ting 4 gjelder denne forkortelsen, og jeg tør å påstå at 97% av alle nordmenn bruker denne feil. EVT er ikke en forkortelse for eventuelt. Hvis du skal forkorte ordet eventuelt, så skriver du EV. Ikke EVT, men EV. EVT er også en forkortelse, men det står faktisk for etter vår tidsregning. EVT, etter vår tidsregning. Altså det som mange kjenner som etter Kristus. Vi er for eksempel nå i år 2025, EVT, etter vår tidsregning. Dette er ikke en spesielt vanlig forkortelse. Forresten, ordet eventuelt betyr ikke det samme som engelsk eventually, bare så dere vet det. Ordet eventuelt kan vi oversette som possibly. Og hvis du ønsker å si eventually på norsk, så heter det faktisk omsider. Omsider. Hvis du sitter der nå og tenker at det er noen skrivefeil som egentlig burde ha vært med i denne filmen, så skriv i kommentarfeltet, så kanskje jeg tar det med i neste film. Uansett, neste feil er ordet misforstå, som mange forståelig nok skriver med 2 s-er, altså misforstå. Og det er dessverre ikke riktig.
Dette prefikset, altså denne konstruksjonen miss, skrives alltid bare med en S. Det gjelder ikke bare i ordet misforstå, men også andre ord som mishandle, mislykket, misoppfatning og så videre. Ja, det er en kort vokal, men det skal altså skrives med en S. Feil nummer 6 gjelder ordet sjeldent. Når ordet sjelden fungerer som et adjektiv, så kan vi bøye det etter kjønn. Det heter for eksempel et sjeldent syn, fordi syn er intetkjønn. Ordet sjeldent her er da et adjektiv, men når vi bruker ordet sjelden i betydning ikke ofte, så er det faktisk et adverb, og da bøyes det ikke. Det heter altså ikke det skjer sjeldent, men det skjer sjelden. Det skjer sjelden. Det er det faktisk ikke alle som vet. Hvis du googler disse to frasene, så ser du at formen sjeldent brukes i hele 45% av tilfellene, men det er altså feil. Det skal være det skjer sjelden. Feil nummer 7 er å skrive verre. Ja, vi uttaler det med æ, så det er fort gjort å skrive det med æ. Vi skriver også ord som vær og være med æ, så det er jo litt forvirrende, men ordet verre skrives altså med e. Verre. Det gjelder også ordet verst, som også skrives med e. Så bare husk på det. Feil nummer 8 gjelder bruk av subjektsform i imperativsetninger, særlig bruken av ordet de. Det er veldig vanlig å skrive ting som legg de på bordet, men det er faktisk ikke riktig form av pronomene. Det heter nemlig legg dem på bordet. Vi må bruke objektsformen dem her, fordi imperativsetninger er uten subjekt. Subjektet er implisitt, den man snakker til. Du må legge dem her, legg dem her. Du må be dem om å dra nå, be dem om å dra nå. På samme måte som vi ikke kan skrive ring hun etterpå, så kan vi heller ikke skrive legg de her. Så ikke bruk subjektsformer som de og hun i imperativsetninger. Men er det ett ord alle nordmenn bruker riktig, så er det ordet jo. I denne filmen viser jeg endelig hva vi faktisk mener med dette rare, lille ordet. Ja, det er et lite ord, men det kan ha mye kraft. Se denne filmen, så skjønner du hva jeg mener.